President. Det har altså i skoledebatten avtegnet seg en merkelig form for logikk. Når opposisjonen snakker om utfordringer knyttet til manglende leseferdigheter, realfagsutfordringer osv., så er det svartmaling, elendighetsbeskrivelser. Men når posisjonen står på denne talerstolen og snakker om de samme tingene, inkludert statsråden selv, så er det ikke svartmaling. Da snakker man om det som er viktig i skolen. Dette er debatteknikk på sitt aller verste. Og jeg skulle ønske at vi kunne legge det bak oss og være enige om at norsk skole faktisk er tjent med at også Stortinget adresserer de utfordringene som faktisk er i skolen. Og så tror jeg skal si til statsråd Kristin Halvorsen at uansett hvor mye hun brysker seg på denne talerstolen, så la oss ikke Høyre seg skremme til taushet i forhold til å kjempe kampen videre for kvalitet i skolen, og for å sikre oss at vi har en skole som møter alle elever, enten de har problemer, eller om de er i den enersjiktet, så har alle elever krav på å bli møtt og få utfordringer som gjør at de strekker seg til sitt aller ytterste. Det trenger de av hensyn til seg selv, men det trenger også samfunnet. Da jeg besøkte det nye Hamsun-senteret i sommer, så merket jeg meg et sitat av Hamsun. Jeg har måttet oppdra meg selv, sier han, skritt for skritt opp etter tilværelsen. Jeg har klatret livet opp, ikke gått det. Sånn opplever kanskje mange skolen og utdanningen i dag. Men det er liksom ingen vei utenom, for skal vi bli noe, og skal vi få den jobben vi drømmer om, så må vi altså kanskje legge inn en porsjon innsats, og alt fortoner seg kanskje ikke like enkelt hele tiden. Så til etter- og videreutdanning av lærere. Jeg tror det er svært viktig at vi nå handler mens det enda er tid for å kunne handle, og for å unngå en krise, sånn som Statistisk sentralbyrå faktisk sier vi kan styre inn i. Og da undrer jeg meg over at ikke det er mulig å legge om systemet for etter- og videreutdanning av lærere raskere. Altså, vi hadde god suksess med den måten det ble gjort på da Kunnskapsløftet ble innført. Da satt kommunene i førersetet, kommunene samarbeidet, de inngikk avtaler med universitet og høyskoler, fikk mange lærere med samtidig, og det var altså en stor suksess. Nå står altså 1000 plasser ledig, og samtidig så vet vi at svært mange lærere opplever jo at de trenger faglig påfyll. Og det er altså ikke en god beskjed til norske lærere å presentere det for at det kanskje tar 20-30 år før de får det tilbudet om etter- og videreutdanning som de opplever at de trenger i dag. Og det er heller ingen god beskjed til norske elever at de må klare seg med lærere som er kanskje ikke så motivert som de kunne ha vært hvis de hadde fått en bedre oppfølging knyttet til etter- og videreutdanning. Så jeg utfordrer igjen statsråden på om det ikke er mulig å ta større sats på dette området.